Jeg Mathias Eick og spiller trompet, og det har jeg holdt på med I veldig mange år. Grunnbetydningen av begrepet på begynnelsen av 1900-tallet var jo samleie, og funk lukten av det. Et hus stappet fullt av musikkinstrumenter, så det var, ikke så mye valg. Vi hadde jo ikke TV heller, så det var hele tiden sånn, hvis vi skulle finne på noe, så var det å spille. Naturlig videreutvikling av den platta som kom for to år siden, da. Skala. Det noe skala, den starter en lang skala hele platta. Herregud, hva jeg holder på med. Her blåser jeg noen toner I en trompet, liksom. Og det skal man bygge en pakke rundt, og dra på til det, og satse på at folk kommer og hører på det. Men man må liksom bare tro på det man holder på med, så bare holde på I år etter år. Og hvis man tror på det sterkt nok, så det kanskje noen andre som tror på det etter hvert også.